ut igjen på kveldsfeske. Det var ikke noe helvete varmt tidligere i dag. Det var ikke verre, da. Nei, 27 grader da. 27 er jo klokka er... Kvart over ni. Kvart over ni, ja. Så det blir nok en fin natt. Det blir bra. Det må bli bra! Ja, nei, men da satte vi i gang. Dag 2. Det er så borti faen hvor varmt det er, men. 33 grader og... Ja, litt vindpust. Det er spennende å se hvordan det blir med pusten i elve. Hæ? Det er godt, da. Ja. Tror du det? Ikke en eneste fiskar som var nede her akkurat nå når vi kjørte forbi seg. Det blir knallbra her. Thank you.